Vi åpner da opp for replikkordskifte. Representanten kan gå over til talerstolen, og første replikant representanten Helge Orten. Deretter representanten Roy Steffensen. Orten, vær så god. Takk, president. Jeg prøvde å lytte til innlegget til representanten Holmås, og ja, takk. Jeg prøver alltid å følge meg når du snakker, vet du, Holmås. Det som var poenget er at jeg prøvde å få oppfatte hva er SV sin politikk for raskere og bedre og mer korrekt organisering av, og bygging av vei. Så langt, gjennom hele innlegget så opplevde jeg bare en kritikk av det regjeringen foreslår. Men jeg skal gi representanten Holmås et minutt ekstra taletid til å forklare hva er SVs politikk for mer effektiv organisering og bygging av vei, i den grad jeg helt tatt er interessert i å bygge vei. Representanten Eidsvoll Holmås. President, vi er interessert i å bygge vei, men vi er interessert i å prioritere kollektiv der det er fornuftig. Og med det opplegget som ligger nå, der man putter alle veiprosjekter inn i et egen organisasjon og sier at de som er mest samfunnsøkonomisk lønnsomme, de skal et eget veiprosjekt, veiselskap gjennomføre uten noe videre politisk behandling og prioritering opp mot andre ting, det mener vi er en dårlig idé. Dessuten så er det hyggelig å høre at representanten lyttet til mitt innlegg, men han mistet åpenbart det poenget der jeg beskrev akkurat svaret på det spørsmålet han stilte. For han stilte spørsmålet, hvordan ønsker SV å gjennomføre veiprosjekter raskere? Og jeg må si at jeg er enig med Arbeiderpartiet og Senterpartiet i at en god måte å gjøre dette på er gjennom romertalsvedtak med tydelig mulighet for prioritering av budsjettmidler utover på en måte selve årets budsjetter, prosjektorganisering. Dette prøvde ut for eksempel i Bjørvika-tunnelen i Oslo. Det prøves ut på jernbanestrekninger og andre steder. Jeg mener det er en fornuftig måte å gjøre dette på. Representanten Orten til ny replikk. Vær så god. Ja, takk, president. Bare en så kort oppfølging til det. Så svaret på spørsmålet er at du egentlig ikke har noen nye ideer eller nye tanker om å endre på organisering eller endre på måten vi jobber med veisektoren på. Du vil bare fortsette som før. Er det rett oppfattet? Representanten Holmås til svar. Det var en fryktelig defensiv måte å tenke på dette på, for det handler jo om hvordan man velger å både planlegge helhetlige på veier, men det handler også om hvor mange av denne type prosjekter man ønsker å putte inn og ha som romertalsvedtak og gjennomføre den form for prosjektorganisering på. Jeg tror jo at altså, en av de tingene som jo alltid er som er tankekors i disse politiske beslutningene, enten det går på jernbane eller det går på vei, er jo at veldig mange politikere har behov for å melde hjem og gi beskjed om at se her, vi har fått til og satt i gang vårt veiprosjekt her. Det ser vi spor av også i budsjettene som jeg vet at mellom regjeringen og de støttepartiene. Jeg tror at en helhetlig planlegging og det å sikre at man satser på noe og gjennomfører de prosjektene med og gir tilstrekkelig budsjettrom på det, er en god måte å prioritere på. En god måte der vi selv også har en fordel ved å disiplinere oss selv bedre.